Her har dere Sørlandets tøffeste tiger. Brontosaurusen fra Aust-Agder. Karen som får snåsamans hender til å virke som istopper. Og Rune Rudberg fremstår som en liten bille. Her har dere en ekte slask fra Saltrød. Apropos Rune Rudberg. Jeg leste det at han har hatt 1000 kvinnfolk. Spiller han bare i helgene, han, eller? Ja, og til dere damer her, så har jeg en god og en dårlig nyhet. Den dårlige, det er det at jeg akkurat har giftet meg på nytt. Og den gode, det er det at det kan dere bare drite i. Altså en hopper fra øy til øy. Mens en fra Saltrød, han hopper fra møy til møy. Nei, altså, jeg skulle kanskje ha tatt og så pyntet meg litt når det først er sånn svært dansegalle her i Arendal, men jeg vet ikke. Altså, en støyler eller ikke en Ferrari. Nei, jeg har vært gift før, ja. Ja, først så giftet jeg meg med ei fra Thailand. Hun var helt perfekt, 1,20 høy. Hun gikk akkurat under TV-skjerm møl til noen tippekampene. Ja, men jeg er ferdig med fotballinteressen, så det er slutt på det, altså. Ja, nei, så nå har jeg funnet meg fra Kristiansand. Eller bær eller ingenting, som vi sier på Saltrød. Ja, nei, det